tror jeg vi begynner å nærme oss og være klare her, og skal få ønske dere velkommen, de to hovedpersonene, statsminister Jens Stoltenberg og partileder Siv Jensen. Hele utgangspunktet for dette er jo et felles arrangement mellom Arbeiderpartiet og Fremskrittspartiet. Begge partiene har sammen gått for dette opplegget, og det kom jo ut av, det startet egentlig ved Sivs tale på landsmøtet, da du gikk til et lite frontalangrep på Jens norske modell. Så tente Jens litt på det, og så ble det Twitter som bare rakkeren, og det har vist at de nye mediene er der. Og det er på en måte bakgrunnen for det at vi er her i dag. Hele utgangspunktet med norsk modell, Twitter og det. Og det er jo litt spesielt og morsomt da, at det er en litt annen type inngang på en valgkamp med bruk av disse mediene. Dere sitter på begge sider her fra de forskjellige partiene, og jeg vil bare oppfordre dere til ikke å gjøre dette til noe Norgesmesterskap i klapping. Kan vi ikke være enige om det, for da er det opp å gjøre og få høre litt, få litt mer politikk, og vi skal holde på i maksimum 3 kvarter, for det er opptatte personer vi har med å gjøre her, at vi bruker tiden litt mer effektivt. Ikke det at dere ikke skal klappe, men ikke gjør det sånn helt utidig, for det er ikke det det på en måte dreier seg om. Og så vil da det være tid for både Jens og Siv etterpå til å prate med journalistene, hvis det skulle være ønske om det. Og tema, det er altså et retningsvalg for Norge, og vi skal prøve her å se litt på retningene og forskjellene og få klargjort litt av det på en måte. Og jeg tenkte da sånn overordnet å begynne Siv. Hvis jeg sier at Jens ønsker å stå for rettferdig fordeling og utjamning, og at du og dere mer er over på fleksibilitet og valgfrihet, er det noe du kan på en måte se som et inngang til når vi skal snakke om retninger? Jeg er i hvert fall veldig tilhenger av fleksibilitet og valgfrihet, fordi jeg tror det er med på å stimulere til vekst og verdiskaping. Vi tror på individet, vi tror på skaperkraften, vi tror at mer kan løses i samfunnet uten at staten blander seg inn. Og utfordringen som jeg egentlig trakk opp i min landsmøtetale er jo en samfunnstendens som Fremskrittspartiet er uenig i. Nemlig at veldig mye av de store pengene nå, de går ikke til å forbedre velferden og samfunnsproduksjonsevne. Det har gått til å styrke det norske byråkrati. Under Jens Stoltenbergs virketid så har det blitt 4 nye byråkrater hver eneste dag. Og da holder det ikke lenger å si at man har brukt de store pengene på de store oppgavene, man har brukt de store pengene på gale ting. Og det begynner veldig mange mennesker å reagere på, og derfor er Fremskrittspartiet opptatt av å få redusert byråkratiet, slik at vi kan frigjøre penger til å satse på de store oppgavene. Jens, også til deg, Jens. Rettferdig fordeling, utjamning, fleksibilitet, valgfrihet. Ligger de der i forskjellene? Kan du utdype litt det? Altså, jeg er i hvert fall veldig for rettferdig fordeling, og jeg mener at det at vi skaper et samfunn preget av rettferdighet, det gir også flere mennesker valgfrihet. Fordi når flere mennesker har lik rett til utdanning, har lik rett til arbeid, så får de også mulighet til å velge de livene de selv ønsker å leve. Men ellers så mener jeg at bakgrunnen for denne debatten var i og for seg akkurat som du sa, det var at Siv Jensen valgte i sin landsmøtetale å gå løs på den norske modellen. Og det jeg mener er befriende med det, det er at vi da får en opptak til en valgkamp som handler om at vi kan diskutere litt overordnede ting, litt ideologi, litt verdier, litt hovedvalg. Og jeg er altså for den norske modellen, Fremskrittspartiet er mot den norske modellen, og jeg mener at vi løser de problemene vi har i Norge best ved å utvikle, videreutvikle, forsterke den norske samfunnsmodellen. Jeg mener ikke at den norske modellen er en feilfri modell, men jeg mener at det er en måte å løse oppgaver på, at vi tenker på fellesskap, at vi gjør de viktigste oppgavene sammen, at vi finansierer over skatteseddelen i et spleiselag, skole, helse, velferd. Jeg tror veldig på at vi har jevn inntektsfordeling, det kjenner til den norske modellen, og så er jeg en sterk tilhenger av at vi har et sterkt partssamarbeid i arbeidslivet, ryddige og velorganiserte forhold i arbeidslivet, og tro på sterke organisasjoner både på arbeidstaker- og arbeidsgiversiden. Det er kjennetegn i den norske modellen, og jeg stilte i min første Twitter-melding spørsmålet. Når du er så veldig mot den norske modellen, hvilken modell er du da for? Den amerikanske, for eksempel. Fordi Fremskrittspartiet har sagt at Ronald Reagan er et forbilde. Eller den brittiske, Margaret Thatcher, har vært et forbilde. Jeg tror altså at det vi har fått til i Norge gjennom å tro på rettferdighet, tro på fellesskap, er en samfunnsmodell som
vi skal utvikle videre og dermed være i stand til å løse mange gjenstående og viktige oppgaver. Det er et retningsvalg. Det er en ærlig sak at Fremskrittspartiet mot den modellen, men det mener jeg gjør at valgkampen kan bli spennende, for da kan vi få en mer verdimessig og ideologisk valgkamp, og det trenger vi. Ja, jeg hørte dere i går også, og da var det spørsmål også om denne modellen, men du satte ikke ord på den. Kan du sette ord på den? Er det et ord for den modellen du ønsker? Men la oss ta litt av bakteppet. Utgangspunktet for begrepsbruken kommer jo fra statsvitenskapen i den nordiske modellen. Og det er et velkjent begrep, men så har jo Arbeiderpartiet over tid valgt å kalle det den norske modellen, for de mislikte jo at man fikk borgerlige regjeringer i de andre skandinaviske landene. Og det som etter hvert har på en måte blitt det Arbeiderpartiet kaller den norske modellen, det er alt Arbeiderpartiet til enhver tid putter inn i den modellen. Og så har jeg prøvd å si at, vel, når modeller, systemer, handlingsregler og en rekke andre ting står i veien for kloke løsninger, så er det på tide å sette de kloke løsningene først. Fordi det handler om å løse velferdsutfordringene for vanlige mennesker. Jeg er for veldig mye av det som er bra i Norge. Og det er jo sånn at på mange områder så er det små forskjeller i Norge. Vi er enige om at vi skal ha skattefinansierte velferdsordninger. Vi er enige om at veldig mye er bra og trygt og godt i Norge. Men så er det noen utfordringer. La oss ta noen store trekk. Nå har Jens og de rødgrønne styrt de siste 8 årene. Vel, han lovet altså 12 000 nye sykehjemsplasser. Vi har fått ca. 1000. Han lovet at politidekningen skulle gå opp, den går ned. Han lovet at helsekøene skulle bli mindre, de går opp. Flere kommer på utsiden av arbeidsmarkedet. Antall funksjonshemmede som er i jobb er mindre nå enn da han overtok. Det er på en måte realitetsbildet, men så har det skjedd én interessant ting, som jeg tror Jens sliter litt med å forklare ideologisk sett. Det er at han nå helt på tampen av disse 8 årene plutselig har kommet til den erkjennelse at skattelette skaper vekst. Han erkjenner nå at han vil gi skattelette til den delen av arbeidslivet som har det krevende, og kaller det en vekstpakke. Det er et fremskritt. Det eneste som er problemet med det, er at han gir med en hånd og tar med den andre. Fremskrittspartiet er for skattelette fordi vi tror det stimulerer til vekst. Jens, svar på dette før vi går på temaene vi egentlig skal snakke. Så først, det viktige vi gjør på skatt er jo at vi gjør skattesystemet vårt mer rettferdig, og det har Arbeiderpartiet vært for alltid. Det er et stort og voksende problem, både i Norge og internasjonalt, at mange selskaper, spesielt internasjonale selskaper, vrir seg unna skatt. Slipper unna med lite eller ingenting i skatt ved å utnytte skattehull, flytte penger mellom land, bruke skatteparadiser. Så har vi strammet inn på den adgangen ved å redusere mulighetene for rentefradrag for internasjonal konsern. Det gir oss 3 milliarder kroner i økt skatt. Og så bruker vi de 3 milliardene til å redusere skattesatsene for de bedriftene som ikke har de mulighetene. Og 3 pluss minus 3 er 0. Og det er hverken skatteøkning eller skattelette, men det er det vi har sagt hele tiden, nemlig at vi skal opprettholde det skattenivået vi var enige om da vi hadde skatteforliket i 2004, innført et nytt skattesystem, og det gjør vi med å hele tiden gjøre systemet mer rettferdig, men opprettholde skatteinntektene, fordi vi trenger de inntektene i felleskassa for å betale for skole, for helse og for de andre tingene. Det Fremskrittspartiet er for, det er å gi store skattelettelser til de aller rikeste menneskene i Norge. Det å fjerne formuesskatten er dobbelt usosialt. Det er usosialt, for det blir mindre penger i felleskassa til å betale for mange viktige velferdsgoder. Men det er også slik at det er et veldig målrettet, veldig treffsikkert virkemiddel for å gi skattelette til de aller rikeste menneskene i Norge, som da ender opp som nullskattytere eller betaler lite eller ingenting i skatt. Det er usosialt, det er fremskrittspartipolitikk, og det bidrar til større forskjell, og det er i strid med norskmodellen. Så derfor er Arbeiderpartiet ikke for det. Da skal vi gå litt til temaene. Vi skal snakke litt arbeid, skatteøkonomi, vi skal snakke helse, omsorg og privat, offentlig. Men jeg har lyst til å begynne i forbindelse med den norske modellen og arbeid til alle, og arbeid, det er jo veldig viktig. Hvis den ser på arbeidslivspolitikken, sier Jensen, og får forskjellene mellom dere, så går dere egentlig inn for, dere vil svekke oppsigelsesvernet, dere vil bruke mer midlertidige ansettelser, mindre makt til fagbevegelsen vil dere ha, frislipp av arbeidstidsordninger, likestilling mellom organiserte og uorganiserte. Er det den retningen vi vil se etter valget? Der kom du med noen riktige og noen gale påstander. Fremskrittspartiet er opptatt av å skape mer fleksibilitet i arbeidsmarkedet, og da handler det om å skape et lovverk som er tilpasset det moderne samfunnet vi lever i. Også vi ønsker jo å ha en arbeidsmiljølov som skaper trygghet for arbeidstagerne. Men når arbeidstagerne selv sier at arbeidsmiljøloven er utdatert, og at veldig mange arbeidstagere hver eneste dag bryter loven,
Da må vi altså gjøre den mer fleksibel. Og jeg har lyst til å snu dette rundt, for i debatten om midlertidige ansettelser så handler jo dette om hvordan vi skal klare å få flere inn i arbeidsmarkedet. Vi har jo en helt motsatt debatt nå. Nå det et sted mellom 600 og 700.000 mennesker i arbeidsfør alder som står på utsiden av arbeidsmarkedet. Mange av de sier at de vil i jobb, men på grunn av stivbente regler så får de det ikke. 80.000 funksjonshemmede, med mange av de veldig godt utdannet, kommer ikke inn i jobb. Og det veldig mange av de sier jo at de trenger noen ekstra hjelpemidler for å komme inn. Tilrettelagte arbeidsplasser, det har regjeringen kuttet på. Og da hjelper det jo ikke å ha fine festtaler hvis man tar bort virkemidlene som gjør at flere kommer i arbeid. Men hvordan skal mindre makt til fagbevegelsene få flere folk inn i arbeidslivet? Ja, vi for at vi, at vi skal ha tredelingen i arbeidsmarkedet mellom fagbevegelsen, staten og arbeidsgiverne. Men hvorfor skal fagbevegelsen ha vetorett? Nå har jeg bare et eksempel på, altså, i problemet med turnus. Når det gjelder typiske mannsyrker, så har man også klart å løse turnusproblemene uten at det har ført til ufrivillig deltid. Mens vi får den ufrivillige deltiden som et stort problem i kvinnedominerte yrker som avhengig av å løse turnusen. Vel, så det et ganske ferskt eksempel fra Sørlandet nå. Man har prøvd ut en ny turnusordning som får sykefraværet ned, løser oppgavene, og både ansatte og brukere mer fornøyd med ordningen. Det bare ett problem med det. At man må søke dispensasjon fra loven, fordi loven tillater egentlig ikke dette. Og på toppen av det hele, så har fagbevegelsene vetorett i forhold til å gjøre den type moderniserende trekk. Fremskrittspartiet for å gjøre det, fordi det også skaper mer velferd for de som har behov for omsorgstjenester. Jens Stoltenberg, hvorfor dere så imot dette når vi ser hvordan det fungerer i arbeidslivet i dag? Vi har sett at det ordninger rundt omkring, prøveordninger som fungerer utmerket. Altså for det første så det grunnleggende kjennetegnet det norske arbeidsmarkedet at det fungerer godt både sammenlignet med andre land og godt sammenlignet med hvordan det var i Norge tidligere. For det viktigste kjennetegnet med arbeidsmarkedet at folk har jobb. Og vi har Europas laveste arbeidsløshet midt oppe i en finanskrise. Vi har lavere arbeidsløshet nå enn vi har hatt normalt i Norge uten finanskrise. Og vi har fått 340 000 flere mennesker i arbeid, og to tredjedeler av dem har kommet i privat sektor, i private bedrifter. Så hovedkjennetegnet i norske arbeidsmarkedet at vi lykkes godt. Så betyr det ikke at vi ikke kan få til ting bedre. Så tror jeg det en litt sammenblanding. Arbeidsmiljøloven gir stor valgfrihet. Men det setter noen minsterammer, den setter noen krav for å sikre ryddighet og orden i arbeidslivet. Det tror jeg veldig viktig for de ansatte. Men så har en del organisasjoner forhandlet seg frem til strengere bestemmelser. For eksempel når det problemer knyttet til å jobbe mer enn to helger i etter hverandre. To helger i måneden på helgevakter i helsevesenet, så ikke det arbeidsmiljøloven, men det er enighet mellom organisasjonene. Og jeg tror hverken Siv Jensen har tenkt å frata organisasjonene forhandlingsrett, men vi har vært opptatt av å få til nye avtaler. Vi har fått til dispensasjoner som gjør at mange organisasjoner nå har gitt mye mer adgang til, for eksempel å tilpasse behovene i helsevesenet. Men det ikke arbeidsmiljøloven, det forhandlinger med organisasjonen. Men det virker jo likevel som dere veldig redd for da, å ikke stole på de lokale tillitsvalgte når dere ikke tør å slippe det mer løs enn det dere gjør. Vel, det jo slik at det arbeidsmiljøloven legger opp til, det jo at man kan, altså for det første så trenger vi et godt lovverk for å sikre oss mot at vi får vilkår i arbeidslivet som skader arbeidstakerne, som skaper en urimelig konkurranse og som bidrar til sosial dumping. Og vi har større fare for sosial dumping nå enn vi har på mange år, fordi vi har så mange som ønsker å komme til Norge. Vi en del av et europeisk felles arbeidsmarked. Det grunnleggende sett bra, men da vi nødt til å ha regler som unngår at det blir sosial dumping, arbeids- og lønnsvilkår som strider mot norske bestemmelser. Frykter du at det stopper i arbeid mot sosial dumping hvis Fremskrittspartiet skulle komme i regjering? Jeg frykter at hvis man svekker de bestemmelsene vi har i arbeidsmiljøloven, så vil det være mye lettere å ansette folk på vilkår som under det vi synes rimelig og riktig her i landet vårt. Når vi en del av et felles stort europeisk arbeidsmarked, det høy ledighet der ute, så vil det gjøre det øke faren for sosial dumping. I tillegg har det gått mot en del av de tiltakene
som vi har vedtatt som egne tiltakspakker mot sosial dumping. Altså de mest alvorlige tilfellene av sosial dumping, det har vi jo hatt under din regjering. De to mest synlige eksemplene har vi hatt nå I løpet av de siste månedene, så jeg tror kanskje du skal være litt forsiktig med å si at det først vil inntreffe hvis du får et regjeringsskifte. Så det sånn at det regelverket vi har I dag, Fremskrittspartiet har stemt for nesten alle forslagene. Og det fordi vi også for å ha et godt regelverk. Men debatten om hvordan vi skal øke fleksibilitet I arbeidsmarkedet handler om så veldig mye mer. Og det altså ikke noe å skryte av at over 30% av arbeidstagerne I Norge jobber I offentlig sektor. Gjennomsnittet for OECD 15. Og det altså mulig å utnytte våre arbeidskraftsressurser bedre. Ikke kom og fortell meg at vi trenger en offentlig sektor på 30% av arbeidsstyrken for å løse grunnleggende velferdsoppgaver. Tegnene at mye av dette handler om mer byråkrati, og noen av eksemplene har vi jo fått. Nå har altså under din virketid blitt 1000 nye ansatte I jernbaneverket, men budsjettene til vedlikehold av jernbanenettet går ned. Hva handler det om? Det handler altså om at man åpenbart ikke bruker ressursene på å vedlikeholde jernbanen, men man bruker det på mer byråkrati og papirflytting. Da bruker man ressursene feil. Og det jo dette vi systematisk går etter. Vi nødt til å bruke ressursene bedre, få byråkrati ned, tjenesteproduksjonen opp. Vi for eksempel nødt til å begynne å se på hvordan vi kan frigjøre legene fra papirarbeid. Nå det sånn at sykehusleger bruker 53% av sin arbeidstid på ikke-pasientrelatert behandling. Da det noe gærent, og derfor må vi gjøre noe med dette. Nå synes jeg de fra Fremskrittspartiet har klappet litt for Siv Jensen, for den veldig engasjert. Ja, det blir så stille her. Ja. La oss holde oss. Du omsorgsfull, altså. Det. Det sosialdemokrater, det det. Ja. Ja, la oss holde oss litt, Jens. Du jo arbeidsgiveren egentlig til oss alle, og det akkurat det jeg skulle spørre om nå med Siv. Du snakker om fleksibilitet, og vi fortsatt på arbeidsmarkedet. Økt fleksibilitet, vil ikke det I bunn og grunn til syvende og sist, også mindre makt til fagbevegelsen, vil ikke det bli da at arbeidsgiverne blir den mektige motparten, og enda mektigere motpart til den enkelte ansatte? Dette skal jo være regulert I lov, altså la meg gjenta det. Fremskrittspartiet ønsker en arbeidsmiljølov. Men den loven vi har ble laget I en helt annen tid, med et helt annet arbeidsmarked og med helt andre strukturer og familieforhold. Nå melder stadig flere arbeidstagere om at de bryter arbeidsmiljøloven fordi den ikke innrettet etter de krav vi har til andre deler av livene våre. Det for eksempel sånn at mange småbarnsfamilier ønsker å ta med seg jobben hjem om du vil, sånn at de kan være litt sammen med ungene sine og sette seg ned og jobbe på kvelden etter at barna har lagt seg. Veldig mange bryter da arbeidsmiljøloven hvis de gjør det. Det må være mulig å regulere på en annen måte i et moderne lovverk. Så jeg tror ikke man på en måte skal fremstille dette som at det full frislepp og misbruk av arbeidstagere. Altså, arbeidskraften landets fremste ressurs. Den mer verdt for Norge enn oljepengene våre. Klart at arbeidsgiverne vet det. De vet hvor viktig det å ta vare på sine ansatte. Det ingen som på jakt etter å svekke det regelverket, men vi må modernisere det og tilpasse det den tiden vi lever I. Jens Stoltenberg, jeg hørte I dag morges Stein Lier Hansen, statssekretær I tidligere Arbeiderpartiregjering, nå leder I norsk industri, han sier at Norge et sykt samfunn I dag. Vi krever mer, men vil yte mindre. Altså, jeg hørte ikke akkurat hva han sa, og Stein Lier Hansen en mann jeg har respekt for og har samarbeidet med. Men jeg mener å kalle Norge et sykt samfunn. Da lurer jeg på hvordan det står til I andre land. Hva skal du kalle dem? Fordi at det slik igjen at det viktig at vi ser problemene, og vi ser det som ikke fungerer, og så må vi gjøre noe med det. Men vi må også se det store bildet, nemlig at vi nå lever I et Europa der krisen ikke over, men der krisen forsterker seg. Mange trodde at finanskrisen var over I 2010. Det helt feil. Faren for bankkollaps var kanskje redusert siden den gangen. Men siden den gangen så fikk vi nå bare for få dager siden nye tall I Europa som viser at de nedjusterer enda en gang veksten, oppjusterer enda en gang arbeidsløsheten, og krisen biter seg fast, og millioner av mennesker mister jobb, mister inntekt, må flytte fra hus og hjem. Og det å tro at Norge skal bevege seg gjennom den største økonomiske tilbakeslaget I moderne økonomisk historie I vår verdensdel, uten å merke det, det hva skal vi si, I beste fall naivt. Vi har vært veldig opptatt av for regjeringens side å si at vi blir berørt av det som skjer ut I Europa. Det oppsiktsvekkende egentlig hvor lite vi har blitt berørt så langt. Nå ser vi tegn til at vi kan bli mer berørt, og da det viktigere enn noen gang
og være stø i styringen av økonomien, ikke skape usikkerhet, ikke begynne å klusse med selve fundamentet, både i norske modellen og økonomisk politikken, den ansvarlige pengebruken. Så det på noe tidspunkt vi ikke skal bidra til økt usikkerhet i Norge, så det nettopp nå når det så mye usikkerhet og så mye økonomisk tilbakegang ute i verden. Så jeg vet ikke hva Steinar Hansen snakket om, men som var det han snakket om, så i hvert fall, hva skal vi si, da mener jeg det jeg mener. Og så, det jeg tror kanskje også han mente, disse 600.000, og da har jeg lyst til å si en ting om det, og de 600.000. Altså for det første, man må passe seg veldig for å omtale 600.000 mennesker i Norge som går på trygd som et problem. Det er jo noe av det fineste i velferdssamfunnet vårt, det at når du ikke har helse, ikke har mulighet til å leve av egen inntekt, så får du trygd. Og det kan være langtidssykemeldte, det kan være uføretrygdede, det kan være folk på arbeidsavklaringspenger. Det er veldig bra at de menneskene har det. Så er jeg selvsagt opptatt av at for de som har mulighet til det, skal vi legge til rette for å komme tilbake i jobb. Og det er det vi gjør med pensjonsreformen. Pensjonsreformen er en av de, at det er den største valgfrihetsreformen som har gjennomført i Norge på mange år. For nå kan, i hvert fall de i privat sektor, når de har fylt 62 år, kombinere pensjon og arbeid, velge fritt, gå frem og tilbake, veldig bra. Det andre er inkluderende arbeidsliv. Der bruker vi nå mer gradert sykemelding, for man tror ikke at folk er enten helt syke eller helt friske, det er noe midt imellom. Gradert sykemelding, litt syk, litt frisk, gjør at sykefraværet går ned. Og det tredje er uførereformen som kommer i 2015. Da blir det mye enklere å kombinere uføretrygd med arbeid. Så vi skal bygge broer igjen i arbeidslivet, men ingen som mottar uføretrygd skal skamme seg over det. Det er en del av velferdssamfunnet at de får den trygden de fortjener. Litt om forskjeller igjen til... I forlengelsen av det... Hvorfor klappte ikke dere nå? Dette er politisk overvåking, for jeg tipper at dere er FRP og de. Dette er et forsøk på å komme seg bort fra... Det er du helt rett i, men kan ikke jeg få lov å svare på noe av det han nettopp sa? Du skal absolutt få lov til... Takk. Du skal absolutt få lov til å svare på det, men bare i forlengelsen av det Jens sier, for jeg er opptatt av her, vi skal ha litt forskjeller. Og Jens nevner her IA-avtalen når det gjelder sykelen. Hvis du kommer i regjering, hva med IA-avtalen, hva med AFP-ordningen og hva med sykelønnsordningen? Fremskrittspartiet har programfestet at sykelønnsordningen skal bevares slik den er. Vi har også sluttet oss til IA-avtalen fordi vi har sett at den har gitt gode resultater, så der er det ingen politisk uenighet. Men så er jeg helt enig med statsministeren i at de som har behov for trygd, enten fordi de er uføre, midlertidige eller helt, ikke skal skamme seg over det. Det er ikke det den debatten handler om. Det handler om alle de som gjerne vil, men som ikke kommer til. Og jeg har hørt, altså, så lenge jeg har vært politiker, disse festtalene om at vi skal legge til rette for at flere kan komme tilbake i arbeidslivet. Hvorfor skjer det da ikke? Fordi at alle tall viser at utviklingen går i motsatt retning. Det er flere som havner på utsiden av arbeidsmarkedet. Det er færre med funksjonshemminger i arbeidslivet nå enn da Jens Stoltenberg overtok. Da går tingene i gal retning. Da er vi nødt til å gjøre noe med det. Og NAV er jo en av de offentlige instansene som folk er aller mest misfornøyd med. Det viser også en brukerundersøkelse som er offentliggjort i dag. Og det handler jo om at... Arbeidshverdagen også for NAV-ansatte begynner å bli komplisert. Det er noe så mye som 50 ulike tiltak de skal prøve å manøvrere i, men det er ikke lokal beslutningsrett på de enkelte NAV-kontorer. Man ender opp med å komme gjennom en sånn uheldig sving der man bytter saksbehandler i stedet for å få sakene sine avklart. Det er med på å trenere dette. Folk blir stående i måneder og år uten å få avklart situasjonen sin. Det er ikke noe bidrag til å få flere i arbeid, men så til krisen i Europa. Det er helt riktig at den er i ferd med å forsterke seg. Jeg tror Steinar Hansen tok i litt når han sier at Norge er et sykt land, for det er det på ingen måte, men vi har noen sykdomstegn. Og de han pekte på er blant annet at flere jobber mindre enn de burde. Han peker på at dropout-prosenten fra utdanningssystemene fra skolen er mye høyere enn de burde være. Det handler blant annet om en fagutdanning som har blitt så teoretisert, at folk som ønsker å bli snekker, lørlegger og så videre hopper ut av utdanningssystemet fordi de ikke får det de ble forespeilet. Han peker selvfølgelig på alle som er på utsiden. Men de mørke skyene som vi ser på horisonten er vi nødt til å ta på alvor. Og det som blir Norges hovedproblem i de neste 15-20 årene, er jo at alle de land vi konkurrerer med slanker seg. De omstiller, de reduserer byråkratiet, de slanker og kvitter seg med unødvendige ting for å styrke konkurransekraften. Her går vi motsatt vei. Og hvis ikke vi gjør noe med det,
så vil det bli dobbelt vanskelig for norske bedrifter å overleve i den konkurransen, fordi kostnadsnivået blir høyere, skattetrykket høyere, byråkratiet høyere, og den byrden som et stadig mindre norsk næringsliv skal være med på å finansiere, blir for tung å ta. Flott, takk. Jens, bare kort til slutt i denne bolken. Vi skal over til litt annet tema, helse, men bare til slutt i denne bolken. Når vi hører Jens Siv si at det har blitt fire byråkrater hver dag, nye byråkrater hver dag siden du overtok, og vi hørte Jernbaneverket har brukt pengene sine til å ansette folk i administrasjonen i stedet for å være ute og reparere skinner, er du egentlig stolt av det? Altså først så er jeg alltid litt usikker på hva Siv Jensen mener med byråkrater når hun snakker med litt forakt om byråkrater. Altså jeg har jobbet som byråkrat i et par år i mitt liv. Jeg hadde stor respekt for det arbeidet jeg gjorde da i Statistisk sentralbyrå. Det forandrer kanskje ikke verden, men det var i hvert fall respektfullt arbeid. For det andre så er det slik at det, altså, vel, altså, han som da sitter og behandler søknaden om uføretrygd, vil du kalle en byråkrat. Den som tar imot telefonen for barnet ditt som søker elevplass, vil du kalle det byråkrat. Eller den som for eksempel sitter i Jernbaneverket, og det de altså bruker mye folk på der nå, det 10% økning i administrative stillinger, men det aller meste av økningen har kommet i det som kalles prosjektavdelingen. De driver og prosjekterer ingeniører, lager nye store jernbaneprosjekter, for eksempel fortsette den kraftfulle utbyggingen nå har av Intercity. Så poenget er at offentlig ansatte gjør veldig mye, og der de store økningene har kommet for eksempel 22 000 flere ansatte i pleie og omsorg. Det har kommet 6 000 flere ansatte i skolen, det har kommet mange tusen flere ansatte i barnehagene. Og det er mennesker vi trenger, det er veldig bra, og vi skal faktisk ansette flere av dem i årene som kommer. Og så en siste ting, hvis det var så enkelt å kutte i offentlig sektor, altså jeg mot alle unødvendige byråkrater, men jeg får alle de nødvendige, og så det litt vanskelig å skille, det det som problemet, det står ikke jeg unødvendig. Men hvis det var så lett å kutte, så poenget at det, 2/3 av de offentlige ansatte jobber i kommunene. Og Fremskrittspartiet styrer diverse kommuner, for eksempel her i Oslo. Har de vært på styre mange år i hvert fall, frem til det er problemer nå. Ja, alle FRP-politikere jeg møter rundt omkring kommunene, de ber om mer penger. Ikke å kutte byråkrater. Så dere kunne jo starte med å kutte i de kommunene som dere selv styrer, og slutte å be om mer penger fra staten. Ja, Siv Jensen. Konkret så hørte jeg du sa i går at du bruker pengene riktig, kutter i offentlige utgifter og byråkrati. Hvor mange byråkrater vil du si opp når du kommer inn i regjeringens... Poenget her handler jo om hvordan, hva slags styringssignaler vi sender. Og jeg synes at Jens Stoltenberg prøver å omgå det dette handler om. Altså han for en stor stat, jeg for en god stat. Og det to helt forskjellige måter å se for seg hvordan statsapparatet skal være. Det ikke nødvendigvis sånn at man trenger ekstremt mange mennesker for å løse oppgavene. Vi et relativt lite folk. Men det handler jo om å tørre å ta noen grep. Og det vi nå har sett de siste 8 årene jo en regjering som mer opptatt av å administrere enn av å ha noen politiske visjoner. Vi vil for eksempel legge ned fylkeskommunen. Altså vi trenger ikke det forvaltningsledet for å administrere 5 millioner innbyggere. Vi vil slå sammen kommuner fordi det kan gi kommunene muligheten til å bruke ressursene sine på en mye bedre måte. Og så det feil at ikke våre kommunepolitikere satser. Jeg besøkte Austevoll kommune for et par dager siden. De har altså klart å snu et gigantunderskudd arvet av Arbeiderpartiet til overskudd i løpet av de årene vi har styrt. De har konkurransutsatt, de har redusert eiendomsskatten. De har med andre ord klart å styre gjennom å satse på de viktige oppgavene først. Jeg sier veldig ofte Jens Stoltenberg når jeg møter han i debatt at jeg har aldri møtt en politiker som ikke for god eldreomsorg. Det har heller ikke jeg. Men jeg har møtt veldig mange lokalpolitikere som for god eldreomsorg, men som ikke har råd til det. Fordi de har brukt pengene de har fått fra det offentlige på alt annet enn de oppgavene de satt til å forvalte. Da bruker man pengene feil. Og jeg mener at vi som politikere i Norge, vi har en hovedoppgave. Det å sende klare, tydelige styringssignaler både til kommunene og om hvordan vi vil bruke og forvalte skattebetalernes penger. Og de klare og tydelige styringssignalene når det gjelder helsesektoren som du vil sende, det at her har dere ubegrenset mengde med penger, i tillegg til at dere skal i skattekutt. Så det finnes ingen begrensning. Hvor skal du få alle pengene som skal gå inn og gjøre godt med helsesektoren? Nei, vi har ikke ubegrenset med penger, men la meg ta noen eksempler på hvordan styringen nå fører til lengre ventetider, lengre køer og en unødvendig bruk av ressursene våre. Nå det for eksempel sånn at for hver person
som går sykemeldt I Norge, så koster det samfunnet om lag 4600 kroner per dag. Så det bare å begynne å regne da, for syke, altså køen lang, ventetidene lenger, og det en helt unødvendig bruk av ressurser med tanke på at alle disse menneskene skal få en operasjon, det bare et tidsspørsmål når. Så da mener vi at det bedre at de blir behandlet raskt enn at man skal bruke lang tid på å behandle dem. Det det ene problemet. Det andre problemet jo at sykehusene våre gjennom den styringsmodellen som Jens Stoltenberg opptatt av, nå må kutte I pasientbehandling for å sette av penger til fremtidige investeringer. Det heller ikke en veldig smart måte å administrere norske sykehus på. Det dyrt å stå I kø. Det dyrt å utsette ting som vi uansett skal finansiere, og da det mye bedre å sørge for å betale regningen inn nå, enn å sende den videre til våre barn og barnbarn. Så for det første så jo helse et av de områdene som virkelig årsaken til at vi advarer mot skattekuttpolitikken til Høyre, og I og for seg også til Fremskrittspartiet og Høyre. Fordi at det det et område vi kommer til å måtte bruke mye penger på I årene som kommer, så det helse. Og da kan vi ikke starte med å kutte 100 milliarder kroner I inntektene til den felleskassa som skal blant annet betale for helse. Og når vi skal bruke mer penger på helse, så det egentlig noe grunnleggende godt, for det skyldes at folk lever lenger, det veldig bra, og vi kan behandle mange flere sykdommer. Og det som skjedd på helsevesenet de senere årene, det jo at vi har gått fra å være omtrent midt på treet når det gjelder kvalitet, til å være helt I toppen. Der vi har sammenlignbare tall mellom land, så har Norge gått fra å være sånn passegod, til å være blant de landene som har de absolutt høyeste overlevelsessannsynligheter for ulike sykdommer. Jeg har nevnt kreft før, jeg gjentar det igjen. Det ikke mange år siden, slik at halvparten av de som fikk en kreftdiagnose døde, nå overlever 2 av 3 kreft I dette landet vårt. Og det en fantastisk prestasjon av noen av verdens beste medisinske miljøer, som blant annet har fått til en god arbeidsdeling mellom sykehus. Det vært omstilt, det vært bråk hver gang vi gjort det, men det vært riktig. Og det innebærer også at det gjennomført store effektiviseringer I helsevesenet. Vi har spart mye kroner fordi vi gjør helsetjenestene smartere nå. Men det jo ikke slik at vi kan ta de pengene vi da sparer på det og bruke til skattelette. Nei, det vi har spart på å drive helsevesenet bedre og billigere, det bruker vi på mer helse. Og derfor kan vi behandle 1,6 millioner flere behandlinger ute I norske sykehus I dag enn I 2005. Så flere behandles, kvaliteten på behandlingen bedre, og vi har gått for å være midt på treet til å være helt I topp. Når det gjelder overlevelse, for eksempel også for hjerteinfarkt, hjerneslag og den type sykdommer, så vi ikke fornøyd, og så det mange ting som fortsatt mangler, og så ser vi at det svikter på en del områder, men totalbildet at helsevesenet leverer tjenester absolutt I verdensklasse, og klart bedre enn de gjorde for få år siden, og ventetidene går ned. Så det riktig at man står I kø og venter på noen behandlinger, men en grunn til det at vi kan behandle mer. Det ikke mange år siden vi ikke kunne behandle hjerteflimmer. Nå kan vi behandle hjerteflimmer. Før var det ikke behandling og ikke kø. Nå det behandling og en kø. Men det uendelig mye bedre med å vente på en behandling som finnes, enn å ikke vente på en behandling som ikke finnes. Det ene blir man friske, og det andre blir man ja. Privatisering også din medisin på dette området, Siv Jensen, men privatiseringen den vil vel utarme det offentlige, og den vil vel også sørge for at vi ikke får noen overordnede prioriteringer. Ville vi fått denne kreftsatsingen for eksempel og blitt verdensledende hvis alt skulle vært privatisert? Altså, for det første, nei, Fremskrittspartiet vil ikke privatisere, vi vil ha konkurranse, og det to helt forskjellige ting. Men la meg først gå tilbake til kreft. Fordi det blitt Jens Stoltenbergs glansnummer når han skal skryte av hva som skjer I norsk helsevesen. Og det jo fordi vi har fremragende forskere som har gjort en utmerket jobb, for all del. Men hvis Jens Stoltenberg mente at norsk kreftomsorg var så bra, hvorfor har da det han en gang kalte en kreftgaranti nå blitt redusert til en ambisjon eller en målsetting? Da tror han jo ikke på sin egen politikk. Og det heller ikke sånn. At vi utnytter all den kapasiteten vi har I dag. For det første så skal vi ha store offentlige sykehus som skal ta seg av utdanning, forskning og de store, tunge elementene som nødvendige I et helsevesen. Men det ledig kapasitet hos private. Det ledig kapasitet I utlandet, og det står folk I kø. Og sannheten at køene har vokst med 10 000 pasienter hvert år under Jens Stoltenberg. Det kommer han ikke unna, så kan han gjerne popularisere det og si det at vi behandler flere og vi kan mer og alt mulig sånn. Sannheten at ventetidene går opp og køene går opp fordi man ikke utnytter den ledige kapasiteten. Men Siv Jensen, ikke sannheten også det som Jens Stoltenberg sier da, at vi faktisk behandler flere, vi kan behandle flere stadige sykdommer, teknologi, kunnskap og alt, så vi vil jo
nesten kunne behandle alt etter hvert, og har vi råd til det da? Men det jo mye dyrere å la syke mennesker stå i kø i mange, mange måneder før de får en behandling som de uansett har krav på. Og la oss slutte med denne diskusjonen. Jens og jeg enige om at vi skal ha en offentlig finansiert helsetjeneste i Norge. Med andre ord, alle skal få behandling, uansett lommebok. Det skal ikke være den private lommeboken som styrer. Vel, det for så vidt et system vi har i dag, hvor man kan kjøpe seg ut av den offentlige helsekøen hvis man har råd til det. Det Fremskrittspartiet imot. Vi mener at enten du går til et offentlig eller privat sykehus, så skal det offentlig betale regningen, og da får du en mye smidigere system. Jeg skjønner jo ikke hvorfor det greit å få en todeling eller en klassedeling av norsk helsevesen, hvor de som har råd til det, eller de som har en arbeidsgiver som kjøper en helseforsikring til deg, ja, de kan sørge for at du kan kjøpe deg fri fra køen, mens alle andre må stille seg bakerst og vente. Det en veldig dårlig bruk av ressurser, og i hvert fall når sykehusene på toppen av det hele må kutte, trekke ned pasientbehandling for å sette av penger til nye bygg, til vedlikehold og så videre. Det en konsekvens av den styringsmodellen som Jens Stoltenberg for. Vi mener at vi må løse investeringsutfordringene for sykehusene utenfor driftsbudsjettene. Jens, er du enig i at dere bør stoppe den debatten fordi at dere enige? Nei, vi er dypt uenige om helse. For det første så vi enige om det som skal være rammene for helse. For jeg gjentar igjen, jeg snakker om et parti som har lovet 100 milliarder i redusert skatt. Og det da skattekutt til de aller rikeste menneskene. Og det ikke mulig å kutte inntektene til fellesskapet med 100 milliarder uten at det får betydning på utgiftssiden. Og helse blant de viktigste. Det punkt 1 i forskjellen med oss og dem. Det andre at de ønsker et finansieringssystem som slik at private sykehus skal få automatisk finansiering. Vi kjøper helsetjenester av private. Vi kjøper av Aleris, vi kjøper andre. Men da gjør vi det der det flaskehalser, der det problemer, og så kjøper sykehusene der de trenger avlastning for å få et samlet sett et best mulig tilbud, og også ta de viktige prioriteringene. Det må offentlig gjøre, for vi må bruke de offentlige pengene på en best mulig måte. Blant annet fordi at hvis vi åpner for den kommersialiseringen og frisleppet, og at de private bare skal få automatisk med penger, så betyr det at vi undergraver de offentlige sykehusene som får mindre penger. Og de offentlige sykehusene gjør en del ting som de private aldri kommer til å gjøre. For eksempel akuttfunksjonene. 70% av de som legges inn på norske sykehus legges akutt inn. Det null ventetid. Det går på sekunder og minutter. For eksempel forskning. Det dyrt. Det krevende. Det krever det aller beste. Det ikke lønnsomt å forske, men det helt avgjørende for framgangen. For eksempel vi har sett på kreft. Og utdanning, opplæring, må de offentlige sykehusene ta seg av. Så lager du et finansieringssystem der private og kommersielle kan ta det som lønnsomt, det går an å tjene penger på, mens de offentlige må sitte igjen med de mest kompliserte lidelsene, de vanskeligste diagnosene, kronikerne, forskningen, akuttfunksjonene. Da får du et helsevesen som etter hvert forvitrer. Vi får ikke arbeidsdelingen, vi får ikke kvaliteten, da får vi dårligere helse. USA har prøvd noe lignende, det gikk veldig dårlig. Vi bør ikke gjenta den type feil i Norge. Siv Jensen. La meg da bare gjenta det jeg nettopp sa, nemlig at det offentlige sykehus og helsevesen må ha ansvar for både forskning og utdanning. Så det vi faktisk enige om, men spørsmålet hvordan vi kan få køene ned. Og det kan vi altså blant annet gjøre ved at det offentlige mye større grad enn i dag kjøper den ledige kapasiteten hos private og i utlandet. Og det altså fullt mulig å gjøre, men det alle de private tilbyderne i dag melder om, jo at vi helst ikke vil ha avtale med det offentlige, rett og slett fordi det offentlige opptrer på en uforutsigbar måte, og de tør ikke å ta de tunge investeringene som de må ta i mer utstyr for å bidra til å avhjelpe den offentlige helsekøen. Men så til påstanden om 100 milliarder i skattelette. Altså, hvis Fremskrittspartiet i det hele tatt i nærheten av å få til det, så blir jeg veldig glad. Fordi vi tror skattelette med på å stimulere til vekst og verdiskaping. Så bare minne om da, at statsbudsjettet har vokst med 400 milliarder kroner de siste årene. Så det fullt mulig. Men så får jeg alltid spørsmål om hvordan skal dere dekke inn dette. Vel, la meg vise noen eksempler da. Klarer vi å få bort sykefravær i Norge, så det en reduksjon på 35-40 milliarder kroner. Får vi gjort noe med skjemaveldet for næringslivet, så reduserer det deres utgiftsbyrde med 50 milliarder kroner i året. Hvis vi får gjort noe med køkostnadene på veiene, så det med på å redusere og spare penger. Bare E18, Vestkorridoren ut av Oslo. Så får vi gjort noe med køen der, så kan det spare oss for 30 milliarder kroner over noen år. Det at vi får bort ulykkesstatistikken i trafikken med på å gi oss en betydelig innsparing. Grensehandel
koster det norske samfunn 11 milliarder kroner I året, og det tap av 10 000 arbeidsplasser. Listen lang over måter å spare penger på hvis vi gjør de riktige tingene. Og vi tror altså at skatte- og avgiftsreduksjoner med på å skape vekst. Derfor vi for det, mens han for å gi med den ene hånda og ta med den andre. Litt tilbake til der vi var med helse og finansiering og organisering av for det privatisering, det jo noe som skiller dere, og denne debatten skal egentlig snakke om skillelinje. Det du beskriver I helsevesenet, ikke det markedstenkning også der I alle ledd? Ja, det jeg beskriver et system hvor den enkelte pasient settes I sentrum. Hvor den enkelte pasient skal ha rettigheter og få behandling når de syke, ikke etter når det måtte passe det offentlige å gi dem den behandlingen. Og jeg bare, altså det jo en utrolig begrepsforvirring, særlig blant norske journalister, hvor man tror at det å skape konkurranse handler om å privatisere. Privatisering det betyr å flytte et offentlig monopol over til private. Det ikke jeg for. Men jeg for mangfold. Fordi jo flere tilbydere og aktører du har i et marked, det skaper bedre kvalitet, ofte lavere pris, og det gjør det mulig for brukerne av tjenestene å velge. Det har på alle områder I samfunnet hvor vi har gjort det, vært en fordel for forbrukerne. Det eneste som nå står igjen, hvor det ble blitt en sånn ideologisk skille, det innenfor helse, omsorg og utdanning. Av en eller annen grunn, så mener man at det umoralsk å la brukerne selv få være med på å påvirke dette. Vi har til synlatende fritt sykehusvalg I Norge. Men det altså så godt bevart hemmelighet at veldig få av innbyggerne I Norge vet hva det gir av rettigheter. Jeg synes vi skal begynne å markedsføre det mye mer. Forklare norske pasienter at det fritt sykehusvalg betyr, det at du selv kan velge hvilket sykehus du kan gå på. Altså for det første vil jeg si at, jeg veldig glad for at du markedsfører. Altså fritt sykehusvalg kjempefint. Det ble innført av en Arbeiderparti-regjering, og det veldig bra. Og jeg markedsfører det I nesten alle debatter for å skryte litt av Arbeiderpartiet. Slik at det fritt sykehusvalg, du kan gå inn på, jeg tror det frittsykehusvalg.no, det I hvert fall noe omtrent det, og da kan du få lister over ulike sykehus, både offentlige og private, det vi for. Vi setter pasienten I sentrum, det derfor vi behandler og utreder 1,6 millioner flere utredninger og behandlinger I norske sykehus I dag enn I 2005, men viktigere enn tallet kvaliteten, Og som jeg var inne på I sted, så det altså slik at det vi har av internasjonale undersøkelser viser at kvaliteten på norske sykehus vesentlig bedre og går opp og altså I verdensklasse blant de aller beste, noen steder de aller beste. Det å sette pasienten I sentrum. Det vi uenige om, det at dere ønsker en finansieringsmodell der dere nærmest likebehandler, altså der dere har en fri tilgang til penger for private og kommersielle, og der de offentlige må styres av noen rammer. Og da sier at det grunnleggende feil, fordi det en del, eller de viktigste og vanskeligste tingene I helsevesenet kan man ikke tjene penger på. Og da sa jeg akuttbehandlingen, jeg sa forskningen, jeg sa de mest kompliserte lidelsene, og da får vi et helsevesen som utarmer det offentlige, fordi vi gjør de tyngste og vanskeligste jobbene, og så får de kommersielle store overskudd og mye penger. Det feil. Så jeg ikke imot å bruke private, der de kan avlaste, hjelpe til, løse opp flaskehalser. Derfor kjøper vi tjenester av de private for 11 milliarder kroner I året. Det veldig bra. Men det veldig forskjell på å kjøpe de tjenestene du trenger for å lave et helhetlig bra system, og kjøpe fra private kommersielle, enn å bare si at de private kommersielle får fri tilgang til de offentliges penger, og så blir det mindre penger til de offentlige sykehusene. For det de offentlige som må gjøre de tyngste jobbene, og det det som blir svekket med det systemet du legger opp til. Og det jeg altså veldig imot. Litt om eldreomsorgen. Tida flyr fort her. Der vil også Fremskrittspartiet ha en annen modell. De vil over fra kommunene til staten med finansiering. Hvorfor ikke dette et godt forslag, Jens Stoltenberg? Altså, problemet med Fremskrittspartiet at det I hvert eneste område vi møter dem til debatt, så bruker de 10, 20, 30 milliarder ekstra. Og derfor har de alltid mer penger, og så det noen veldig luftige inndekninger. Altså, det veldig bra at vi laver ny vei til altså E18 ut av Oslo, det ligger I Nasjonal Transportplan, det kommer. Men det blir ikke penger I statskassa av det, på den måten at vi kan begynne på å betale for for eksempel eldreomsorgen. Så vi må tenke på skatteinntektene for å betale eldreomsorgen. Det vi har gjort på eldreomsorg, det jo også å gjennomføre, følge opp de planene vi satt oss. Vi ligger foran på noen områder, vi ligger på skjema på andre, og vi ligger litt etter på noen andre områder igjen. Der vi ligger foran skjema det kanskje det viktigste, nemlig at det blitt flere ansatte. 22 000 flere ansatte I pleie og omsorg.
Så har vi fått på plass mye mer kompetanse, flere leger, mer utdanning av de som jobber I pleie og omsorg. Det også veldig viktig, fullt opp kompetanseløftet. Så ligger vi omtrent der vi skal ligge I forhold til utbygging av plasser. Vi har fra dag 1, fra vi la frem dette for Stortinget, sagt at det både opprustning av gamle, vi nedlegger mye gamle dårlige plasser, lager nye, og netto tilvekst. Det har stått I alle dokumentene hele veien. Og det, der vi ligger noe etter, I forhold til dagtilbud til demente. Og derfor skal vi ha varslet økt innsats for å få til mer på dagtilbud til demente. Ja, det statsministeren kaller å ligge litt etter, synes jeg å ligge ganske mye etter. Når man lovet 12 000 nye, og jeg understreker nye sykehjemsplasser, det var løftet ditt. Det blitt om lag 1000. Og så har man endret litt på hvordan man har formulert dette, sånn at nå også de man har pusset opp, som har vært nedslitte rom, som har vært tosengsrom, som har blitt ensengsrom, en del av den statistikken. Det veldig fint at det blir flere ansatte I pleie- og omsorgssektoren. Men hvis det ikke fører til flere sykehjemsplasser, så hjelper det veldig lite for de som har behov for det. Derfor vi nødt til å begynne å tenke nytt, og det vi opptatt av å sørge for at alle landets kommuner, både rike og fattige, store og små, får den samme muligheten til å sikre sine innbyggere, og det derfor vi ønsker å flytte finansieringsansvaret over til staten. På samme måte som vi har gjort det innenfor utbetaling av sykepenger, arbeidsledighetstrygd og så videre, det går automatisk, og det en rettighet knyttet til den enkelte. Det klart at det mulig å få til. Jeg skjønner liksom ikke hvorfor det skal være et problem at vi skal anstrenge oss for å gi de, altså, våre aller eldste innbyggere de siste månedene og årene av sitt liv, trygghet og god omsorg, for det fortjener de faktisk, og da må vi være villige til å betale for det. Da vi helt på slutten her, og Siv Jensen, jeg har lyst til, jeg har merket meg gjennom debatten her, at du, når jeg spurte om privatisering, så sa du nei, det ikke privatisering, vi skal ha konkurranse. Og så sa du markedstenkning, det forsøkte du også å snakke om noe annet. Nei. Disse ordene her tørder ikke lenger å ta dem, for nå skal bli også så ansvarlig å forsøke å tildekke en avstand, eller hva det som skjer? Nei, la meg være helt tydelig på det. Fremskrittspartiet har aldri vært for monopoler. Og det å erstatte et offentlig monopol med et privat, det ikke smart. Det som derimot lurt å la brukerne, borgerne, forbrukerne få lov å være kunder, få lov til å bestemme over sitt eget liv. Jeg skjønner altså ikke at det et problem at foreldrene selv skal være med sammen med barna sine og bestemme hvilken skole ungene skal gå på. Det en fordel for dem, ikke en ulempe. Jeg skjønner ikke at det et problem at vi som bruker av helsetjenester har muligheten til å velge mellom ulike aktører. I dag det jo sånn at de som har råd til det, altså type Jonas Gahr Støre og andre, de kan gå på Volvat og kjøpe tjenestene der. Men de andre, de må stille seg bakerst I den offentlige køen. Jeg vil at folk også skal ha retten til å kunne gå på Volvat, og at offentlig skal betale for det. Fire setninger om hva som viktigst for å bygge Norge videre når du kommer hvis du kommer I regjering. Ja, vi tror at reduserte skatter og avgifter gir grunnlag for økt vekst. Vi tror at mindre byråkrati frigjør ressurser til tjenesteproduksjon. Vi tror at det mulig å bygge mer I vårt eget land. Så noe av det smarteste vi kan gjøre med våre felles sparepenger, det å investere I vårt eget land. Det gir høyere avkastning enn den investeringsplanen vi har nå, som handler om å kjøre alt ned I de europeiske markedene som Jens Stoltenberg sier går I negativ retning. Jens, det samme til deg. Det viktigste for oss for det første å holde orden I norsk økonomi. Vi lever I en veldig urolig tid I Europa. Det å passe på bedriftene, passe på arbeidsplassene, investere I fremtid, det å legge til rette for god utvikling I norsk næringsliv, det helt avgjørende. Det andre at vi velger å bruke penger på skole, på eldreomsorg, på helse, framfor milliarder I usosiale skattekutt. Og da kan vi ta videre den positive utviklingen vi ser, der norsk skole etter mange år på veldig lave, gjorde det dårlig på de internasjonale rangeringene, så norsk skole på vei opp. Norske 10-åringer best I Norden I matte. Vi skal fortsette den gode utviklingen vi ser I norsk skole. Vi har satse på fellesskolen, ikke privatisere den. Og det det tredje, at vi mener at vi må løse disse oppgavene I fellesskap. Vi advarer mot markedstenkningen, kommersialiseringen, privatiseringen, både av skole og helsevesen. Det gir økte forskjeller, og vi ønsker mer rettferdighet og mer fellesskap. Da sier vi takk til dere, og nå kan dere klappe ordentlig for disse begge to, synes jeg. Takk. Det en glede.